Vi liker å si at vi ikke har fordommer, men det har vi enten vi vil eller ikke. Og det bra, fordi fordommer en effektiv måte å ta beslutninger på. Men andre ganger kan de være et hinder i hverdagen vår. Den beste måten å bli kvitt fordommene sine på, å møte dem man har fordommer mot. Ok, Vegard, nå har jeg nettopp sett og hørt det psykologen sa. Hva tenker du om den påstanden? Det helt fantastisk. Altså, ja. Det jo helt riktig. Men alle har fordommer, eller om de liker eller ikke. Ja. Jeg trodde egentlig du var den personen som egentlig ikke hadde noen fordommer før, så sykt sånn. Men det du både ikke. Du har jo mest fordommer alle. I hele Norge, faktisk. I hele Norge. Fordi jeg minner meg, jeg har jo liksom alltid mislikt dine venner. Og tenkt sånn at nei, de ikke noe for meg, og de så jævla teit, og de... Men de har aldri gjort noe mot deg, det det nei, som det har frustrert meg mye, altså. Nei, men la meg snakke ferdig. Og de har vært så frekke og bla bla bla. Og så har jeg vært redd for å møte dem, for jeg tenkte at nei, de kommer bare til å være dritslemme mot meg, og de bare synes jeg kjempeteit. Nettopp fordi jeg har vært bitter, ikke sant? Det disse jentene jeg hadde sykt lyst til å være der var ung. Hvorfor hadde du lyst til å være den? Jeg synes de var så pene. Ok, greit. Jeg vet ikke om det har noe med alkoholinntak å gjøre, men det gikk jo fint. Det begynte å bli smudre og smudre utover kvelden. Ja, det var kanskje litt mer, men jeg tror det også handler om at du, det gikk opp for deg, at de faktisk ikke så veldig dumme. Nei, de var kjempeoverrette. Vi hadde så gøy sammen, jeg hadde vært for gøy, jeg vet ikke om det var de også, men... De har sagt at du var så koselig at du var der, og var så hyggelig, og du var så morsom og... Kul. Ja, men... Ja, men herregud. Nei, så det var... Nei, jeg synes det var skikkelig stas da. Jeg synes venninnen dine byr så sykt mye på seg selv da. Som det blir aldri kjedelig. Men det jo hyggelig, ikke sant? Folk begynte å inkludere deg, og det merket du veldig fort at folk bare føler deg mer tilpass. Jeg følte at jeg på en måte fikk tilbake litt av den barndommen jeg aldri opplevde, skjønner du? Det veldig hyggelig, men jeg... Det ikke noe mer å si enn at jeg synes de jentene knall. Det jeg sitter hjemme at jeg har skjønt at jeg jo faen meg... Jeg har jo vært det største rasshølet. Jeg har vært mer rasshøl enn de jentene noen som har vært med meg. Ja, for du som var slem som har tenkt sånne stygge, stygge tanker. Ja, ikke sant? Merke og, tanker. Og at... Selv om det superbehagelig, man må rett og slett bare hoppe ut til det, møte sin frykt i døra, og feire. Og din frykt går rett og slett med turtleneck og hard extensions. Ja, men hvorfor ikke? Ikke sant? Hvorfor ikke? Hvis jeg snille mennesker, gå med hva du vil. Men det har vært litt rart for meg også, for nå må jeg faktisk begynne å tenke på at du faktisk skal være med, når jeg inviterer liksom besteklasse. Mm. Da du også med i besteklasse.